Vi skal ta bilder, du kan ikke ta bilder akkurat nå. Så ser dere at jeg er blå. Og jeg skulle egentlig tatt blåkort, men jeg har ikke blåkort akkurat nå. Men jeg får blåkort neste uke, ikke russadress før jeg hopper. Og vet dere hva som skjer med disse da? Cheerio! Cheerio! Bye bye! Da brennes disse. Og så sier vi blå makt. Ja. Men jeg skal... Hallo. Men sånn ser folkens. Skal jeg lage video av at jeg gir russaknuter, sånn som etter mitt eget russakort og sånne ting? Legg igjen en kommentar i kommentarfeltet. Dette blir en veldig random video igjen. Men jeg må vise at jeg er russ. Og russ, russetida må nytes. Så alle som er russ, nyt russetida. Og alle dere som ikke er russ, gleder dere til russetida. Nei. Jo. Nei. Bjørk Tove sier jo ikke at du skal bli russ, men du blir russ allikevel. Kayla, vil du bli russ? Ja. Greit, vi skal ha PR for Liverpool!